tar jo veldig mange bilder. Det ingen hemmelighet. I år så tenkte jeg at jeg skulle lage en fotobok fra sommerferien vår. For det veldig hyggelig. Det noe eget med å ha en fotobok liggende fremme. Da det veldig mye lettere også å vise venner og familie som kommer på besøk bildene fra turen vår. Så det blir rett og slett en egen fotobok fra Lefkos 2018. Jeg kommer til å lage fotoboka hos Fotoknudsen. Jeg veldig glad i Fotoknudsen og har brukt dem i mange år. Jeg tenkte rett og slett at jeg skulle guide dere gjennom hvordan det kan gjøres. Hvis du ikke vil bruke dataen, så kan du faktisk bruke både nettbrett og mobil. Fordi Fotoknudsen har en helt gratis app som gjør det veldig raskt å lage fotobok. Det veldig mye av det samme som om du velger å lage det på dataen. Så ja, valget egentlig ditt. Hvis du vil lage den på mobilen, så kan du enkelt importere bilder fra bildebiblioteket ditt eller fra minnebanken. Eller du kan laste ned bilder fra Facebook, Instagram eller Google Foto. Men akkurat i dag så tenkte jeg at jeg skulle vise dere hvordan du lager fotobok fra dataen din. Først så går du rett og slett inn på fotoknudsen.no. Lag deg en bruker hvis du ikke har det. Jeg har det, så jeg allerede logget inn. Så klikker jeg på fotobok her, og så start her. Da får du to valg. Du får det nedlastbare programmet som jeg snakket om i sted. Og det det jeg skal bruke nå. Jeg har allerede lastet ned programmet. Så det ligger klart her. Klikk. Og så velger jeg fotobok. Jeg vil ha en som heter fotobok stående. Jeg synes extra large litt stor. Jeg synes large superfin. Jeg synes bildeomslag kjempefint. Det vil jeg ha. Så har de noe som heter layflat innbinding. Det vil si at når du blar i boken, så den flat hele tiden. Det kan også ligge åpen uten problemer og vise et fint bilde over to sider, for eksempel. Det koster litt ekstra, men jeg synes det verdt det. Og så har du fotoboka di foran det her, og da det egentlig bare å sette i gang. Det første jeg gjør å fjerne disse små ikonene. Så jeg fjerner disse, da trykker du bare på delete. Og så står det dra et bilde hit. Og da kan du rett og slett bare gjøre det. Nå har jeg lagd en egen mappe på skrivebordet mitt som heter fotobok Lefkos. Og en som der. Og det rett og slett et bilde her jeg ser for meg at jeg ønsker. Og så det egentlig bare å tilpasse, og da kan du enkelt dra i bildet, og så vil det tilpasse seg selv. Der, det synes jeg var veldig fint. Sånn vil jeg ha det. Så ligger det en tekstboks klar til meg her. Hvis jeg ønsker å ha en tekst på forsiden, og det vil jeg selvfølgelig veldig gjerne ha. Så da dobbeltklikker jeg på den, og da kommer det opp et eget vindu her. Skriver Lefkos 2018. Markerer, og så kan jeg velge teksttype her. Så kan du jo selvfølgelig flytte på den sånn. Det vil den ikke nå, fordi tekstboksen for lang, så da gjør den bare litt kortere. Så kan jeg flytte den dit jeg vil. Da synes jeg at forsiden ser fin ut. Da kan vi ta forhåndsvisning. Så ser vi hvordan det blir. Escape for å komme ut igjen. Da jeg ferdig med forsiden og kan gå videre til den første siden i albumet. Og her har Fotoknudsen laget et ferdig oppsett til deg. Men jeg vil ikke ha et så stort bilde først. Jeg ser for meg at jeg vil skrive litt tekst her, og så vil jeg ha et bilde her som mye mindre enn det. Så hvis jeg gjør sånn, så synes jeg det greit. Da finner jeg bare bildene mine her. Og så det jeg vil bruke, det det. Drar det over der. Så, hvordan får vi tekst her? Da trykker du på den, ny tekst, og så dukker det opp en tekstboks. Den kan du gjøre så stor eller liten du bare vil. Sånn, og så kan du skrive her. Dobbeltklikker du på den, og så skriver du rett og slett inn teksten din. Jeg kommer nok til å skrive litt mer. Jeg vet ikke helt hva enda, men jeg lar det stå sånn.
Og så tenker jeg at jeg ønsker å ha noe fint under her. Da går jeg på Clip Art, og så finner jeg en kategori som passer til det jeg på utkikk etter. Reise og ferie, perfekt. Her det koffertfly, her kan du finne veldig mye. Skal vi se, var det fint, eller var det liksom litt for klønte? Skal vi se. Og så tror jeg faktisk at det ender opp med bare et fly. Sånn. Da kan jeg gå videre til side 2 og 3. Da har jeg plassert de to neste bildene mine, og nå ser det ut som det blir litt trangt med tekst her. Skal vi se. Da tenkte jeg at jeg skulle finne på noe lurt her, sånn. Da går jeg inn på klipp. Skal vi se der. Da går jeg inn på noe som heter Clip Art. Og så det som heter det nyeste innen farger, som jeg ønsker å skrive teksten min i. Så høyre klikker jeg, og så trykker jeg på legg bakerst. Og da blir det bare en sånn fin liten ramme her. Og der vil jeg legge teksten min. Så da trykker jeg nå på ny tekst. Og dobbeltklikker, og så skriver jeg. Sånn. Jeg tror at det bra. Sentrert på siden det noe som heter. Så nå vet jeg jo at den sentrert. På siden, og da bør det vel være bra. Skal vi se. Her nede kan jeg jo zoome inn for å se. Sånn. Og da det jo bare å... Der, vet du. Den her knappen genial hvis du pirkete. Så kan vi zoome ut igjen. Og da den siden ferdig. Da var årets familiealbum nesten klart. Jeg håper at du så hvor enkelt det kan være å lage fotobok. Det ikke vanskelig deltatt, og det trenger ikke å ta mye tid. Bare spør om det noe du lurer på, så håper jeg du fikk noe ut av filmen. Tusen takk for at du så på. Ha det!